Yes, folkens. Velkommen til en ny video. Ny hjemmekamp. Første kamp for høstsesongen. Det spilles om poeng. Vi er på hjemmebane. Oslo-Juvelene. Jeg var motstander. Og dette her blir en morsom kamp. Husk å like denne videoen her, og abonner hvis du ikke har gjort det. Det kommer matchvlogs hver eneste uke. Og så prøver jeg å hive ut litt andre fotballvideoer etter hvert. Så ja, like og abonner og kommenter hva du synes. Jeg tar imot alle typer kommentarer. Og at det er så gøy og spørsmålet å se på folk. Jeg sa at jeg får en passning. Spiller den fint ut. Og så er det sånn når du spiller deg ut, at av og til så går det ikke helt bra. Som en musterball. Men det er noe i ingenting. Og så er det et frispark. På den forrige, så jeg må høre at spissen, han roper på alt og ingenting. Hva må dere se mer av. Men før det så går vi opp i ledelsen 1-0. Og rett etterpå så går vi opp i ledelsen 2-0. Det er herlig. En liten oppdatering der. Så er det bare å chille ut. Ta han i fersk grep og pose oss. Så hører vi at han er fan. Han har sett fintene mine på TikTok og YouTube tidligere. Så det er litt gøy. Selv om han skriker og er tullet der, og det er ikke jeg noen fan av. Så det er gøy når å spille mot fans. Så er det et dårlig touch, men det blir en god passning. Litt flaks må man ha. Og så er 2-0, og da er det bare å løpe og sende et litt blikk. Og han blir jo ikke mer fornøyd av det. Det skal vi få se mer av. Den går ut, ikke noe farlig. De har egentlig ingen sjanser og ingen skudd. Her, overpassning, og så sklir jeg litt. Ja, litt mot ankelen. Men det gikk fint. Her skal jeg gå. Hoppe får igjen albuer der. Og gir greit beskjed om at det synes jeg ingenting om. Kan han føre seg, så tar han ballen, og dommeren bryr seg ikke. Og så skal han begynne å løpe etter meg. Det er heller ikke lov, men dommeren han kan ikke bryr seg mindre. Og da er det bare å skyte ballen ut. Så kan vi se på det igjen. Tar lyden for den, ikke noe behagelig å høre på i slow motion. Hoppe, kom ut. Og dere ser at der er den albuen. Og det kunne blitt farlig. Og den reaksjonen der synes jeg er helt innenfor. Og så, rett etterpå, så er det frispark. Og 3-0, og da er det å ta en liten seriesrunde rundt hans spissen igjen. Her ser jeg at han sklir, men roper og tar seg til hodet. Og da får han frispark, noe jeg ikke er veldig fornøyd med. Frispark går ut, og da er det bare å feire i lufta. Første omgang, nei andre omgang, starter med at han får den skuddfinten han ønsker seg. Og forsvinner ut av bildet, og en god passning. Så sklir han igjen, og jeg går bort og spør om det går bra. Men det var han ikke veldig fornøyd med. Men det er som det er. Det er ikke alle som vil ta imot hjelp. Og når jeg spør om vann, så hva om han vil ha vann, så er det sånn. Og så er det 4-0 for en match. Og så, ja, det er første som kan kvalifisere som en redning. Det er det jeg er fornøyd med, og da driter vi ut på et kast, men det går helt fint. Og så vinner vi ballen der. Han mistet dette, og så hopper han inn i en susgangsglidtakling.
og nå begynner hele gjengen å bli lei. Her og jeg spiller fast ballen, og så er det en nyhetsleger, og der tror jeg han fikk gult kort. Jeg vet ikke om han fikk gult kort, jeg husker ikke, men ja, vi begynte å bli lei, publikum begynte å bli lei, han senere lager han begynte å bli lei, men sånn er det. Så går vi opp i 5-0. Det var digg, og så er det et nytt frispark som blir for langt. Enda et, ja, blir for kort, og så kommer frisparket seg for langt. Så blir det et straffespark. Jeg sparer en plass med dommeren, prøver på litt psykologisk spill. Dommeren spør om jeg kan gå på streken. Jeg går frem til 5-meter-streken, synes det er humor. Han gir meg en klapp på ryggen og sier det var et bra forsøk. Men det får jeg ikke. Og nå er det mentalt spill. Jeg vet at jeg går på straffer. Men det ble jeg skoet i. Jeg kan ikke redde alle straffer. Sånn er det bare. Men vi vinner til slutt 6-1. Skulle gjerne krysset den. Men jeg ser forskjell på lag og familie. Med kødder mine og kødder med alle. Og det er sånn det skal være. Ja, jeg har klippet meg i dag etter kampen. Så dette er filmet dagen etter kamp. Så vet dere det. Det er ikke sånn at jeg begynner å klippe meg klokka 11 om kvelden. Men ja, sinnssykt delig å være i gangen. Sinnssykt delig seier. Selvfølgelig utrolig kjipt å miste clean sheeten på slutten der med et idiotisk straffespark. Men det som skjer at du kan, ingen fotballkamper er perfekte. Så det. Da er det bare å glede seg til neste matchvlog. Abonner. Så blir det bra. Jeg skal på litt turer sånn fremme. Eller en tur til Haugesund nå. Altså etter det skal jeg på kurs igjen. Så vi får se hva det kommer derifra. Det kommer i hvert fall min på Snap. Så Lund. NR1. Sjekk ut den. Det er gøy. Abonner her. Så snakkes vi i neste video.